Formuesskatten er å beskatte allerede beskattede midler. Eller den verdistigning som ligger latent der, men som du må betale skatt av på et eller annet tidspunkt ved realisasjon. For meg så er det, jeg velger å se på formuesskatten som et konkurransehindrende en konkurransehindrende skatt. Vi er et av veldig få land i hele verden som har det. Vi skal ha 1,1% formuesskatt i inneværende år, og det, de har jo varslet at den skal ytterligere opp. Det betyr, med en marginalskatt på rundt 50%, så må du tjene 2,2% på pengene dine, bare for å vedlikeholde, kan du si, bare for å betjene formuesskatten. Og så har du da galopperende nå, hatt 2-3% inflasjon, nå er det mer 5-6, da må du plutselig opp i 10% for å opprettholde kjøpekraften din før skatt. Og dette henger ikke på grep. Drar du til Europa, som er våre konkurrenter, ja, så har de ikke noen formuesskatt. Der har de null i renter, vi har høyere rentenivå, og du må se på formuesskatten som en kapitalkostnad. Og som en konsekvens av det, så er det jo slik at utlendingene kjøper norsk eiendom. Utlendingene kjøper norske virksomheter. Og hvorfor gjør de det? Det er jo så enkelt at de betaler ikke norsk formuesskatt. Hvis du sier at gilden for nordmenn for å kjøpe en eiendom og vedlikeholde en eiendom bør være 5%, 6%. Gilden, hva mener du? Altså netto leieinntekter etter kostnader bør være i hvert fall 3-4% for en nordmann, så holder det med 2-3% for en utlending. Derfor så slåss jo svenskene om Entra, for eksempel. Derfor eies veldig masse norske eiendommer fra utlandet. Så kan man diskutere om det er nordmenn som står bak eller ikke, det er mindre interessant. Eller om det er oligarker, eller hva de skal undersøke hvem det er. Det problemet er at vi i Norge handicappes hver gang det skal foretas en investering. Neste konsekvensen nå, det er jo at, og jeg kjenner mange av dem, arvinger som vurderer å flytte ut, folk som skal starte virksomheter, flytter til Irland, billigere arbeidskraft, ingen formuesskatt, billigere gevinstskattning. Og dette her, kapital er et konkurranseparameter. Norge har definert at vi skal ikke bruke oljeformen vår på å investere i Norge. Vi skal dermed bruke den på å investere i alle andre land. Og på den andre siden så skal vi samtidig handicappe norske investorer med da 2,5% indirekte formuesskatt. Jeg har sagt at jeg ønsker formuesskatten ditt pepperen gror, og har ikke noe problem med at den erstattes med eiendomsskatt og eventuelt høyere realisasjonsskatt eller inntektsskatt. Fordi ingen har noen problemer med å dele av et overskudd. De færreste har i hvert fall det. Men de fleste har store problemer med å betale skatt på for eksempel inflaterte verdier. Ta noe som er velkjent i media da. Jan Haudemann Andersen hadde vel kanskje en formue for 3 måneder siden som han skal betale formuesskatten på, vet ikke jeg, 6-7 milliarder kroner. På 1,1 så er det 80 millioner i skatt for fjoråret i formuesskatt. De verdiene er nå 2-3 milliarder. Da er det plutselig 4% av hans verdier. Når en skatteregning kommer, så må man kanskje selge noen. Jeg tror ikke det gjelder han, men generelt så er det problemet. Du kan aldri prisgi hvor folk setter verdier på et børsnotert selskap. Er narrativet her litt altså sånn at, som gjerne, som jeg vil tro at det er venstresiden i først og fremst, setter det frem som at det er formuesskatten er noe som angår type veldig få mennesker i Norge som har veldig mye penger, der er det bare rettferdig at de betaler mer. Er det som den enkle historien som man lener seg på? Altså da har vi formuesskatt, for det er en rettferdig greie. Ja, det er nok det som har vært historisk, at de ønsker at de rike skal bidra mer. Og så er det nok også slik at da dette ble innført tilbake av Arbeiderpartiet, og Høyre var et stort skatteforlik for mange, mange år siden, så var det folk som skjønte, blant annet at nå tar jeg ut masse utbytte av virksomheten min, og så låner jeg pengene tilbake til virksomheten, slik at det ikke påvirker likviditeten. Men det har jo betydd at de kan ha tatt ut skattefri penger i mange, mange år, for at du har tilbakebetaling av det lånet. Det er jo feil med å renne ut. Og så er man da veldig på jakt etter den ene eller to promillen som ikke bidrar til fellesskapet, som har innordnet seg for lenge siden, eller selv i disse dager. Det som er fint nå, det er jo at nå skal de jo skrive opp alle formuesverdiene.
Og det betyr jo at den pensjonerte enkefru Hansen, som hadde vært så heldig å ha seg en hytte på Kjømme, som plutselig får en formuesverdi på 25 millioner, hun skal da plutselig betale noe 75 000 kroner i året i eiendomsskatt, pluss et par hundre tusen kroner i året i formuesskatt. Det blir ikke veldig spennende for enkefru Hansen som har hatt dette her. Og det som så fint med de forslagene de har gjort nå, at nå rammer du folk flest. For de ordentlig rike, så spiller det ingen rolle. Men for folk flest, så kommer de nye skattetaksene på eiendom og formuesskatten, sammen med høyere elpriser, kommer til å slå ordentlig beina under dem. Så jeg håper at de nå ser formuesskattens skadevirkninger, jeg håper de ser det fort, og så at de da fjerner det og erstatter det med annen skatt. Men vi har en regjering med Høyre og FRP, altså vi hadde da. Altså, er det ikke en sånn type regjering som da bare skal fjerne formuesskatten? Hvis ikke de gjør det, hvem skal gjøre det da? Men det var vel ikke mulig for Erna å få den fjernet, for hun var jo avhengig av et par partier som ikke har skjønt bære. Nå virker det på meg som Venstre begynner å skjønne skadevirkningene, og så burde jo da alle bondegårder verdijusteres opp til det folk er villige til å betale for dem, for det er jo det de gjør med hytter. Hvorfor skal man unnta bondegårdene fra det? Så tenker jeg vi skulle fått snudd alle Senterpartivelgerne også. Men der har jo da regjeringen funnet at bondegårder skal unntas fra formuesskatt. For riktig prisfastsettelse er det riktig å si. Høyre burde absolutt gjort noe med det. Jeg synes Erna var veik, og det har jeg ikke noe problem med å si, som ikke bare sier fjernet. Får jeg ikke fjernet den, så går jeg. Men det er der jeg sier at politikere har ikke ryggrader. De er alt for glad i de svarte limousinene, og ja, det mener jeg alvorlig, altså. Når så du sist noen som virkelig stiller hardt mot hardt? Kanskje Siv da hun ikke? Ja. Jeg tror at grunnen til disse politikerne ikke er mer fokusert på formuesskatten, at de skjønner ikke hva en investeringsbeslutning er. De har aldri investert en krone, og er i grunn helt uinteressert. Nå skal jo da Jonas få smake denne formuesskatten, hvis ikke han har skiftet bort alle eiendommene sine til barna sine og foretatt skattemessige disposisjoner som han slipper unna. Og det synes jeg bare er hyggelig, fordi at han tjener vel 1,8 som statsminister, og så vidt jeg har sett i avisen, så har han en formue på 120-130 millioner, ja, som står i banken stort sett, og pluss noen eiendommer som man skal betale eiendomsskatt av, så han går nok en million eller to i underskudd i året, før han begynner å spise. Og det tror jeg, kanskje han begynner å skjønne hvor skadelig dette er.